Takk skal du ha, president. Det har vært en lang kveld og en lang debatt, og jeg skal bare avslutte med et par sitater igjen. Dette har politireformen gitt oss. Et sitat fra Ingar Bøen. Det som er sikkert er at politiet i Møre og Romsdal aldri har vært bedre rustet til å gi oss gode polititjenester enn i dag. Det skyldes motiverte ansatte, gode budsjetter og politireformen. Videre til et sitat fra Ole Johan Skogmo, GDE-sjef i Nord-Troms. Alle målbare parameter viser at både beredskapen og synligheten og polititjenesten har blitt mye bedre. Og han trekker også fram tettere kontakt med folk. Det er veldig bra, og takk for en god debatt.